Før forrige valgkamp så ble det laget en egen liste av noen som nå prøver å etablere seg som et parti, nemlig partiet De Kristne. De klarte å etablere en liste på Bømlo, fikk litt over 6% og klarte å få to representanter inn i kommunestyret på Bømlo. Nå har de fått blod på tann, og ved neste stortingsvalg så tror de faktisk at de skal få nok stortingskandidater faktisk til å avgjøre en regjering på avgjørende på borgerlig side. For du vet hva, folkens? I Norge så tror faktisk enkle grupper at homokamp og Israelkamp og bekjennelsesparagraf er de viktigste sakene noen gang kan kjempe for. I motsetning til personer som går arbeidsledige, miljøvern, fattigdomsproblem og narkotikapolitikk. Og nå skal de lage et verdiforum på Moster. Verdiforum? Det høres jo nydelig ut. Verdiforum, Mikael. Verdiforum. La meg være den første til å komme i forsvar for de kristne. Altså, vi trenger flere partier i Norge. Vi trenger partier som har ideologi og som har klare meninger. Jeg synes at de kristne sine saker ikke skal bli ledd av. Altså, det å sette agenda er også en del av politikken, en veldig viktig del av politikken. Og utifra det jeg ser, så er det jo sånn at for miljøet, som er det aller viktigste for eksempel, sånn som dere, venstremenn, og sånn som meg, som kommer til å stemme grønne i 2013, ja, jeg sa det nå, så er jo både KrF og da også de kristne opptatt av å ta vare på skaperverket. Noe som gjør at det å samarbeide med kristne partier er for meg helt greit. Dessen så liker jeg kristne folk, de er hyggelige og greie, og som regel så har de relativt greie meninger om saker og ting. Ja, men når en hard kamp mot homofile får kristenmoral, enda mer kristendom i skolen, beklager, altså der faller jeg litt ut. Jeg synes det er greit med litt umoral og homofili og alt mulig. Alt mulig. Du kan ikke være bevisst umoralsk uten å vite hva moralitet er. Og det ja, men er disse menneskene her moralske fordi de sier nei til absolutt alt med en forbannet bibel i hånden sin? Altså, seriøst? Du kan si nei til alt uten bibelen i hånda. Altså, poenget er bare det at jeg synes det er helt greit at de sier nei til alt, og det betyr at når jeg sier ja til alt, så føles det bedre. Hvis jeg ikke hadde hatt kristne folk rundt meg, så hadde det aldri følt det så godt å være skikkelig, skikkelig driting som en søndag. Det er du rett i, egentlig. Når jeg sitter og ser disse kristne ser ned på meg med en slags hån, så nyter jeg det faktisk hver bidige søndag. Jeg kommer og skrangler igjen klokken 10 om morgenen fra Nashville. Det er jo ikke hver bidige søndag, det er jo en søndag i kvartalet. Ok, jeg beklager, jeg skjønner det er i forhold, men Anders, tror du disse her personene kommer til å avgjøre neste borgerlig regjering? Nei. Dette er jo Hillbillies fra 19 Øy i Sunnhordland, og egentlig så burde de har jo moralsk og historisk sett mer til felles med gale republikanere i Texas enn de har i Norge. Så egentlig burde de fått sånn assistert retur til landet der de egentlig hører hjemme da, og det er jo i USA. Og jeg synes det er helt forferdelig at dere mener at det politiske spekteret skal være omtrent like stort som to tomme kuk. Det er veldig lite, og det gjør at i Norge har en politikk som er så kjedelig at når jeg hører på en landsstyretale fra for eksempel Trine Skei Grande, så sitter jeg og lurer på hvorfor jeg hele tatt gidder å dra og strem. Vi trenger bredde i norsk politikk, vi trenger sånne partier, og jeg er så glad for å se at De Grønne, som er da mitt nye parti, er i ferd med å skape den bredden, og De Grønne kan få stortingsrepresentanter neste år. Jeg ønsker enda mer bredde, og jeg får selvfølgelig. Det hadde ikke vært noe med humor i disse sendingene her hvis ikke hadde enda mer bredde. Altså, de kristne hjelper bare meg faktisk med å komme enda mer sendinger, så ja, skål for de kristne egentlig. Ja, vi får se om de grønne er vel bare et lite fittehår under sperregrensen. Men vi får nå se hvordan det går. Men jeg er for så vidt egentlig enig med Mikael også, at de skaper bredde og en interessant diskusjon, for å si det sånn, og de gjør oss skikkelig folk enda mer fortreffelige. Så enda mer tommer i politikken. Kommer her tilbake etter den her.